forholdene på de to første skivene, Ola? Mer vind på skiv 1, men det lite enn oppmål, mindre vind enn det første stående serie. Så Bjørndal på vei inn også. Han treffer, har raskt I forskuddet. Emil, den går til venstre. Kan Forkald avgjøre, så bommer han. Bom ned I høyre på Emil. Og to bom på Emil, og to på Forkald, og Bjørndal får muligheten. Ja, da blir det Marta Forkald, eller kongen av skiskytting, Bjørndal. Som kan ta sin 93. Verdenscup-seier I skiskytting. Vi treffer på første. Vær så god, da. Midt I på andre. Og midt på tredje. Og perfekt. Og så skiller det seg litt. Må lade. Sekundene går. Marta Forkald snart ferdig med sin første runde. Treffer! Ja! For en dag! 20 skudd på Ole Einar Bjørndalen. For en mann! Og Marta Forkald snart halvveis I sin siste strafferunde. Bjørndalen ute først. Han leder! Han leder jaktstarten I Kontjolahti. Ole Einar Bjørndalen, 38 år gammel fra Simostranda. Har vunnet verdenscupen 6 ganger. 4 individuelle OL-gull. 11 individuelle VM-titler. Og 93 Verdenscup-seire tar sin 94. Her med den ene langrenn. Og det smaker så godt, og du den eldste som noen gang har vunnet et verdenscuprenn. Gratulerer, Ole Einar Bjørndalen, og tusen takk skal du ha. Marta Forkald hadde ingen mulighet på siste runden, 13,8 sekunder bak. Det indikerer at langrennsformen til Bjørndalen den I ferd med å bli helt I verdensklasse igjen. Malisko blir nummer 3. Så kommer Enela I spurtoppgjør om fjerdeplassen. Taper noen poeng til Forkad I verdenscupen sammenlagt. Ja, pass deg der for mannen som kommer bak. Garanishev som kommer, men han har ingen mulighet. Emil inne på fjerde.